utrolig hyggelig. En grensesprengende riktig god aften til alle sammen. Og dere godt humør I dag? Ja, jeg kan fortelle at jeg I et usedvanlig godt humør I dag. Passer det bra? Ja. Ja. Det jo helt fantastisk. Vi har fått nytt sted her. Det mange som ikke har vært her før, på Aker Brygge, på det nye stedet vårt. Fantastisk sted, dere ikke enige? Ja, det utrolig flott. Nydelig med brygge og I det hele tatt. Og så overgangen fra å komme hit til Aker Brygge har ikke vært så stor for min del, for vi I grunn vant til store brygger I vår familie. Så, og min mor jo båplass her nede fra 18 til 36. Og det fint. Så det synes jeg deilig. Men min mor veldig snobbete, det ikke noe å lure på. Men hun synes det var litt sånn ekkelt at jeg skulle ha sånn egen backstage sammen med de andre komikerne og sånt nå. Så min mor kjøpte en ny leilighet til meg her nede derfor at jeg kunne skifte. Som hun sier, hva får man ikke for 6,5 millioner? Så det utrolig. Så det veldig, veldig bra. Nå har jeg lært folk også I tidligere NRK-program å skåle på nordsjansvis. Den lyder bare sånn kort oppsummering. Tilbakelykk. Skål for pokker. Hei, sa han. Det vanlig nordsjansskål. Men nå vi jo på bryggen, så nå det en ny skål som vi har funnet på da. Og den heter da Hei på deg på bryggen. Og det skal vi selvfølgelig ta alle sammen der nå. Hvis dere har noe I glassene, så gjør vi det. Og så litt sånn stram overlepe. Artig. Brygge. Masse båter. Artig. Dyrt. Hei. Barn åpen. Fint. Hei. Ja. Ja, og han skriver der nede veldig bra. Hei på deg på bryggen. 1, 2, 3. Hei på deg på bryggen. Det veldig bra. Og nå det jo vinter og I delta, så nå det selvfølgelig vår familie. Hei på deg på Gjeilo. Den altså veldig populær I vår familie. Vi har I grunn vært veldig mye på Gjeilo I vår familie. Vi har jo, siden jeg var liten, og hatt tradisjoner fra å gå fra hytte til hytte. Og det som litt artig at alle hyttene jo våre, så det litt spesielt. Og vi har faktisk så mye hytte på Gjeilo at vi har hytteboken nå på egen server. Det litt spesielt. Hytteboken.no, det veldig, veldig bra. Men det som også litt spesielt, vi har fått nytt sted her, og I fjor så feiret alle stand-up-komikere 10-årsjubileum. Og I år, I 2005, så feirer jeg faktisk 10 års, har jeg 10-årsjubileum som stand-up-komiker I Norge. Ikke det litt artig? Ja, tusen takk for det. Fantastisk. Veldig glad for det. Men jeg fortalte jo dette her til min mor, da, min svært snobbete mor på Nordstrand. Et utrolig svært hus, det nærmest et palass, og utenfor der så det en hage. Egentlig ikke en hage, det nærmest en stor slette. Og det jo full forvirring nå vinterstider, for det har jo ikke kommet sne, så min mor har kjøpt snekanoner, og rådyrene står der, det kom fra Sveits med helikopter, og så står de der og spiser rucola, salat og pinnekjerner og I det hele tatt. Og, Jeg fortalte da min mor at jeg hadde 10-årsjubileum som stand-up-komiker I Norge, og hun synes, gutten min, dette jo helt fantastisk, du skulle jo blitt noe annet, men ta med deg Jean-Pierre ned I kjelleren. Jean-Pierre, det altså han som har ansvar for tørrlagere og vinkjelleren til min mor. Gå ned I kjelleren og finn noe deilig champagne og feir gutten min. Og det gjør jeg å ta med Jean-Pierre da, nede I vinkjelleren til min mor. Det vel egentlig ikke en vinkjeller heller. Det nærmest en stor underjordisk grotte på hele Nordstrandsområdet, Bekkelaget hølet der. Og grottesystem, vinkjelleren til min mor. Og der står Jean-Pierre jeg på en sånn dressin, for hun har laget sånn togsystem nede I vinkjelleren da. Så Jean-Pierre jeg står og dressinerer oss nede I kjelleren der, og der ligger et par døde tyskere fra krigen og Litt støvete det, og så innerst der inne så har hun tennet på min mor da, eller hun har ikke gjort det selv, hun har fått noen andre til å tenne på et lys da, der står det en Europall med Bollinger fra 1967, hvor jeg født da, og så står det bare, ta til du blir flau, gutten min. Og det koselig. Jeg loven, god aften, ha det bra.